Hva er største verdien av en konferanse som dette? Det er mange ting, men først og fremst det at det er et møtepunkt for industrifolk, fagforeningsfolk, politikere i innlandsområdet. Og en arena der du kan diskutere viktige spørsmål, så slik sett så har Sildungen-konferansen en veldig god misjon. Da har jeg gleden av å ønske velkommen til Sildungen-konferansen i 2012 i Vestetoten kommune. Don't you want to reach up to the stars? Don't you want to reach out to the hearts? I can't tell you how to catch those souls. Nå ser jeg at en Sigbjørn og... Ja. Hvis du vil ha vasse med hår, så er det små glass borti her. Og da var det også slik på Stavsjø at de som satt helt bakerst, vi sitter der sånn storskjerm der, de så fryktelig dårlig, men de som satt på bakerste benk var ikke så veldig opptatt av filmen. I can't promise you that life is what it seems. I can't tell you. Nå har Sigbjørn gått, men dette hamrer vi på hver gang vi ser, at hvis den skal ta hvileskjær, så tar det i alle fall ikke på forskningsbudsjettet. Ta gjerne noen hvileskjær i offentlige budsjetter. Ikke hiv penger etter folk i hytt og pine, og ikke vedta mer velferdsreform enn det en klarer å finansiere, men ta for Guds skyld, ikke hviler seg da, på den sektoren som skal sikre velferden fremover. Jeg skulle ønske at jeg kunne si at målene var blitt store bare fordi vi var gode. Det er jo ikke tilfellet. Vi har blitt store fordi det er veldig vanskelig å være liten i et komplisert samfunn. Men når vi har blitt store, så har vi også litt internt nettverk. Og sånn sett så opplever vi kanskje litt som med 50 produksjonsleder som litt vanskelig å komme inn på. Men vi har absolutt noe å hente gjennom å delta i nettverk med bedrifter som driver med annen vareproduksjon. Altså driver med andre menn tross alt likartede ting. Ja. Så er det klart at NCE-statusen til Raufoss, den har bidratt til mye positiv oppmerksomhet. Det har også løftet de andre bedriftene i regionen fram. Så hvis jeg skal gi deg ett råd i dag, så er det å sette deg ned og finne ut hvordan kan vi i fellesskap sørge for på en måte å gjøre oss attraktive for den fremtidige gode arbeidskraften som vi vil trenge i bedriftene våre i Innlands-Norge. En klynge som vi finner her er også ikke bare viktig for Oppland og for regionen, for innlandet, men det er viktig for nasjonen at vi har den type miljøer som kan posisjonere seg i de globale kunnskapsnettverkene. Jeg har lyst til å skryte litt av deg helt til slutt, og det er at denne konferansen her er en viktig møteplass. Fortsett med det, og vær snill og sett rekruttering av arbeidskraft, hvordan vi skal skaffe arbeidskraften til bedriften, på en skikkelig god felles dagsorden for Hedmark og Oppland. Hvis vi klarer det og kan møtes her om en 2-3 år og si at dette klarer vi, så har på en måte konferansen i dag hatt en veldig viktig misjon. Så fortsett med det. Dette er en viktig møteplass, og det er bra at vi kan møtes på denne måten. Tusen takk for oppmerksomheten, og må hell og lykke følge enhver videre inn i fremtiden.